on board is Norwegian flight to Oslo. The flight time is estimated to be 45 minutes. We will soon show you a video concerning your safety. The crew on board is here for your safety, and we kindly ask you to pay close attention. Over vingene ber vi om at alle løse gjenstander blir lagt opp I bagasjehyllene. Setebeltet festes ved å føre den flate metalldelen inn I beltespenn. Dra I endestykket for å stramme til. Beltet løsnes ved å løfte opp belteklaffen samtidig som du drar de to endene fra hverandre. Hvis trykket I kabinen blir for lavt, vil du trenge oksygen. Oksygenmasker utløses automatisk fra panelet over deg. Dra masken hardt til deg for å aktivere oksygentilførselen. Plasser masken over nese og munn, og fest strikken rundt hodet. Pust normalt. Tilpass masken ved å stramme det elastiske båndet. Ta på din egen maske før du hjelper barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på midten over vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. Forlat flyet ved å skli ned I bakkant av vingen. For å åpne dørene foran og bak I flyet, skal du dra håndtaket I pilens retning. Evakueringsgir vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette mot formodning ikke skjer, dra så I håndtaket på toppen av sklien. Forlat flyet med armene I kryss over brystet, og hold ut I en sittende posisjon. Skulle en nødsituasjon oppstå, vil en lysstripe på gulvet I midtgangen vise vei til samtlige nødutganger. Det en livvest under ditt sete. Ved en eventuell nødlanding på vann, ta livvesten ut av emballasjen, dra vesten over hodet, før beltet rundt livet og fest I spennen foran. Dra I endestykket for å stramme. Blås opp vesten I det du forlater flyet ved å dra I de to røde stroppene. Vesten kan også blåses opp ved hjelp av de to røde munnstykkene. En lampe tennes automatisk når batteriet kommer I kontakt med vann. Dersom livvesten benyttes av et lite barn, trekk hun I den ene stroppen for å blåse opp vesten. Det ikke tillatt å røyke ombord på dette flyet. Vi gjør oppmerksom på at røykvarslere installert på samtlige toaletter. Elektronisk utstyr som innholdningssendere og mottakere ikke tillatt da disse kan innvirke på flyhetssystemer. Vi ber om at utstyr som inneholder flight mode settes I dette nå og slås helt av under avgang og landing. Alt annet elektronisk utstyr skal være slått av så lenge skiltet med fest setebelte tent. Før avgang skal vi med deg slå sammen bordplaten og rette opp solryggen. Påse at sikkerhetsbeltet spent, armledene nede og at vindueskjermene åpne. All sikkerhetsinformasjon står beskrevet på sikkerhetskortet som du finner I storrommet foran deg. Vi takker så mye for din oppmerksomhet og ønsker deg en fin tur med oss I Norwegian.
Ja, mina damer och herrar, vi kommer nu att släcka ner i kabinen om ni önskar att läsa inte en inläslampa i panelen ovanför er. Ladies and gentlemen, we will now dim down the camera light if you wish to read it for fun, we light in the panel.